Hei, jeg heter Konrad Galan. Jeg jobber på Nygårdshaugen aktivitetssenter, trener styrke og spiller boccia. Jeg har hatt cerebral parese siden fødselen. Dette gjør at jeg har veldig lite verbalspråk og må kommunisere gjennom minspeak. Jeg forstår alt som blir sagt og vil gjerne være med i samtalen. Jeg er generelt glad og positiv og elsker å bli kjent med folk. De rundt meg kjenner meg som kreativ, fantasifull, utholdende, organisert og planleggende. Særlig når jeg spiller boccia. Jeg trener boccia 3 til 4 ganger i uken og håper å delta i paralympiske leker i 2024. Jeg drømmer om å vinne OL i boccia, få masse tatueringer, hoppe i fallskjerm og dra på konsert med Limp Bizkit.